bjørnejegeren. Det var blitt sent på høsten, og om ettermiddagene var det så tidlig mørkt ute at lillebror syntes det var ganske koselig å være inne, iallfall hvis det regnet. Like etter middag gikk mor opp på soveværelset. Hun hadde med seg en av leksebøkene sine, og trodde nok hun skulle lære enda litt mer. Men lillebror var nesten sikker på at hun sovnet med en gang, for hun var så trett. Philip gikk opp på rommet for å arbeide med leksene sine, og far lå nede på sofaen i stuen. Nå kunne jo godt lillebror dratt opp på sitt eget værelse og lekt der, men han syntes det var enda koseligere å være nede i stuen. Knerten var der også, og de kunne ikke leke noe som bråkte, men det var akkurat som det ble så spennende. Det var godt og varmt der, og så var det hyggelig at far lå på sofaen og sov. Lillebror hadde satt noen stoler med ryggen til hverandre, og litt åpning. Så la han aviser over ryggene, og da ble det akkurat som en stor tunnel som han kunne krype gjennom. «Flott», sa knerten. «Er du et tog?» «Nei», sa lillebror. «Jeg er bare et lite dyr som bor under jorden, og av og til må jeg liksom opp og puste og se meg om, men så er jeg tryggest her nede i gangen min.» «Å ja», sa knerten. «Kanskje jeg er et stort og farlig dyr, og så er du liksom redd meg, og så sier du, «Å kjære vakre vene, spar mitt unge liv, så skal jeg hjelpe deg en annen gang.» «Det var ikke akkurat sånn jeg hadde tenkt», sa lillebror. «Men for å gjøre det en gang da, hva skal du være?» «En mus», sa knerten. «Det er vel ikke noe stort og farlig dyr, vel?» sa lillebror. «Joho, husker du ikke den ville musen som holdt på å ta lilleknerten den gangen du da?» sa knerten. «Jo», sa lillebror, «men jeg syns heller du skal være en ulv, eller en bjørn.» «Da vil jeg helst være bjørn», sa knerten, «for hvis jeg bare klapper deg på kinnet da, så farer du ut av vinduet og blir borte i 3 dager. «Jeg vet ikke om det har vært», sa lillebror, «for da våkner far.» «Bare på liksom», sa knerten. «Jeg skal bare late som jeg klapper deg på kinnet, og så sier du, spar mitt unge liv, vakre vene, så skal jeg hjelpe deg en annen gang.» «Ja vel», sa lillebror. «Nå kryper jeg ned i gangen min, og så er jeg ikke kommet opp ennå, og du går rundt i skogen og rusler og graver etter røtter og multer og blåbær og sånt.» «Det er vinteren snart nå, altså», sa knerten. «Ja da», sa lillebror, «så du ligger egentlig i hi, men vi kan leke at det er tidlig på høsten enda det er sent, og da er du ikke godt i hi ennå.» «Nei vel», sa knerten, «jeg går og graver, og slafs, slafs, så godt det er med bær.» Knerten var bjørn, og nå sto han, og så spent mot åpningen av den underjordiske gangen til lillebror. Men der kom det ingen. «Kommer du ikke snart da, lille dyr?» sa knerten. «Hysj da», sa lillebror. «Jeg ligger liksom og sover, for jeg har nettopp spist. Og så vet ikke du om meg, skjønner du, så bare glem at jeg er her.» «Jeg har glemt det alt», sa knerten. «Nå hører du noe», sa lillebror. «Nei», sa knerten. «Jo da, nå hører du at det begynner å røre seg under jorden.» «Så blir jeg nok forskrekket», sa knerten, «for jeg tror kanskje at det kommer noen og klyper meg i tossen.» «Nei da», sa lillebror, «bare spis blåbær du, og så plutselig lukter du at jeg er her.» sa knerten. «Hva lukter jeg?» «Et lite dyr som kommer og tar fra meg blåbærene mine. Det skal vi ikke ha noe av.
Kom hit øyeblikkelig, så skal du få en klapp. Å nei, pep lillebror, spar mitt unge liv, så skal nok jeg gjøre deg en tjeneste en annen gang. Jeg får vel det da, sa knerten. Akk ja, akk ja. Nå kryper jeg ned igjen, sa lillebror, og du står stille og tenker, og da skal du se hva som hender. Er det noe nifst, sa knerten. Ja, nok så, sa lillebror. Da vet jeg ikke om jeg tør, sa knerten. Jo da, sa lillebror. Han krøp ut på den andre siden av gangen sin, uten at knerten så det. Og plutselig sto han borte ved døren og siktet på knertebjørnen med en kleshenger. Å, jeg blir så redd, sa knerten. Det er sikkert noen som skal ta bilde av meg. Nei da, hvisket lillebror. Det er en bjørnejeger, ser du vel? Jeg vil ikke, sa knerten. Lille dyr, hvor er du? Vent litt, sa lillebror. Han la kleshengeren over stolryggen på den store lenestolen, så den pekte rett mot knerten. Og så krøp han fort bort til den underjordiske gangen sin, og stakk hodet ut av åpningen, som var nærmest knerten. Lille dyr, sa knerten, jeg er i stor fare. Nå er det nok ute med meg. Takk for alt, og lev vel. Kom hit, sa lillebror dyret. Skynd deg, jeg har en hemmelig gang. Ja, men den er vel alt for liten for meg, som er så stor en bjørn, sa knerten. Nei da, det bare ser sånn ut, sa lillebror. Bare ta bort den store stenen som står foran inngangen, så skal du se du får god plass. Knerten liksom dyttet bort en av fars tøfler. Det lille dyret hjalp ham litt, og så kunne knertebjørnen fare inn i den hemmelige gangen, og det var nok i siste liten. Lillebror forsvant en gang til, og var jegeren som gikk og siktet og lette. Han mumlet for seg selv. Jeg så da en bjørn her, og nå er den borte. Ja, ja. Jeg får heller gå hjem til middag. Min kone sa vi skulle ha fiskepudding. Ja, ja, så ble det ikke bjørnebiff da. Lillebror kom fort inn i den hemmelige gangen igjen. Nå er han godt, sa han. Du behøver ikke være redd mer. Kan jeg få være her litt til, sa knerten. For jeg er så redd. Jeg tror aldri jeg har vært så redd i hele mitt liv. Ja, men det var ikke på ordentlig, vet du, sa lillebror. Nå kan vi gå ut igjen, knerten. Ikke tale om, sa knerten. Den jegeren kan luske omkring ennå. Knerten torde ikke gå ut før far begynte å strekke på seg, og gjespe og strekke på seg en gang til. Vil du sette på kaffen, lillebror, sa han. Ja, sa lillebror, men kan knerten være hos deg så lenge, for han er så redd? Er han redd, sa far. Ja, du skjønner vel likte at han var en bjørn, og så var det en bjørnejeger som siktet på ham. Au da, sa far. Da var det ikke rart han ble redd. Knerten fikk lov til å ligge på armen til far, mens lillebror var ute på kjøkkenet og greide opp med kaffen. Han var oppe hos mor også, og sa fra at kaffen var satt på. Og så var han innom hos Philip og sa, kaffe om 5 minutter, for selv om ikke Philip drakk kaffe, ville han visst gjerne slippe fra leksene sine litt. Da lillebror kom ned igjen, sto far og la pleddet pent sammen, og knerten fikk lov til å sitte bort i det ene hjørnet på sofaen, og nå var han ikke noe redd mer. En liten stund etter var både mor og kaffen og kakene og Philip kommet på plass. Og da far hadde drukket kaffen sin, tok han opp Besby Aftenblad, som kom ut 2 ganger i uken om morgenen, så ingen skjønte hvorfor det akkurat skulle hete Aftenblad. Men det hørtes liksom litt flott ut.
Nå skal vi se hva som har hendt i Vestby det siste, da, sa far. Basar på lokale onsdag og torsdag. Jaha. Og tenk, skomakeren blir 60 år på mandag. Det må vi huske på, mor. Lillebror og jeg kan bake en kake til ham, sa mor. Skal vi se hva det står her, da, sa far. Husk at det ikke er lov å gå inn i skogen og hugge seg et juletre. Man må ha skriftlig tillatelse. Gårdbruker Bjørne på Skogsåsen klager over at det allerede har vært folk ute i skogen. Det verste er, sier han, at det ikke ser ut som det bare er juletrær de går etter. En middelstor bjerkestamme som han skulle ha til eget bruk er fjernet. Bjørne var selv ute i går for å kjøre den hjem, men da han kom dit hvor han hadde hugget treet for noen uker siden, var det bare stubben tilbake. Han har varslet politimesteren. Oi, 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 sa Knerten. Var det ikke oi, du store min? Jammen er folk frekke, sa mor. Tenk å stjele en hel bjerk. Kommer de i fengsel, sa lillebror. Ja, hvis de blir knepet så, sa far. Ellers så må de iallfall betale det veden koster. Sa lillebror. Jeg må ut litt, ja. Nå, sa mor. Så sent. Det er ikke lenge til du skal legge deg, vet du. Bare en liten tur, sa lillebror. Jeg skal snakke med Magnus. Å ja, sa far. Da er det sikkert noe viktig, mor, så du får la ham gå. Ja vel, sa mor. Men om en halv time må du være tilbake igjen. Ikke la meg sitte igjen, brølte Knerten. Den bjørnejegeren kunne komme og ta meg. Ja vel, da, sa lillebror. Men nå må du ikke snakke mer om bjørnejegeren, for vi har fått andre ting å tenke på. Det vet jeg vel, sa Knerten. Det var mørkt ute, men det lyste fra lampen utenfor huset til lillebror. Og heldigvis hadde de tent lampen utenfor huset til Magnus også. Da lillebror sto på trappen der, lurte han på om han kunne ringe på eller ikke. For tenk om Konstans og Tilla vil til middag ennå. Og tenk om moren til Magnus var trett i hodet sitt i dag. Huset så nokså stille ut, men det var lys både i første og andre etasje. Og til slutt torde lillebror trykke inn knotten på ringeklokken, så det kom et forskremt lite klemt. Lillebror var heldig, for det var Magnus som kom og lukket opp. Men han sa, jeg kan ikke komme ut nå, for bestefar og jeg har så mye å gjøre i dag. Vi pusser sølv, og i morgen skal vi pusse vinduer, og da skal vi bruke stige. Å ja, sa lillebror. Det er ikke sikkert, for kanskje vi kommer i fengsel. Hvem? Du, sa Magnus. Du også, sa lillebror, for du har jo vært med på det. Hva da, sa Magnus. Du har ikke lest avisen, skjønner jeg, sa lillebror. Nei, har du, sa Magnus. Du kan jo ikke lese, du heller. Nei, men far leste høyt, sa lillebror. Han leste om en mann som eier en skog, og i den skogen var det noen som hadde stjålet en hel bjerk, og så har han sagt det til politimesteren. Bjerk, sa Magnus. Ja, den hvite hesten vår, sa lillebror. Å, sa Magnus, den ja. Men ingen vet om det, for den er jo hemmelig. Det er ikke godt å vite, sa lillebror. Vi må finne den igjen og legge den tilbake der hvor den var før. Kan du være med meg i skogen i morgen, Magnus? Å nei, sa Magnus. Vi bare går oss bort, og så skal vi jo pusse vinduer, bestefar og jeg, så jeg har ikke fri i morgen, ja. Å nei, sa lillebror. Jeg kan ikke spørre Ivar heller, for bestemoren hans vil visst ikke at han skal gå i skogen når det ikke er noen voksne med.
Jeg og deg, sa knerten. Vi kan gå, vi, lillebror. Lillebror tuslet ut av porten til Magnus, og knerten snakket. Vi tar ikke med oss Karoline og lilleknerten, for de vil bare bli redde. Hvis politimesteren for eksempel står på lur, så vil sikkert Karoline hyle eller noe sånt, så det går ikke. Vi må ha med oss en til, sa lillebror, for ellers blir det for tungt. Storebror Philip, kanskje, sa knerten. Han skal på skolen, sa lillebror. Han kommer ikke igjen før til middag, da er det nesten mørkt. Det er mørkt når far kommer også, sa knerten viktig. Så da er det bare en igjen, da. Ja, sa lillebror. Jeg skal spørre henne. Men hun skal jo lese til artium. Og enda har hun masse å gjøre nå før jul. Sånn hjemme, mener jeg. Spør allikevel, du, sa knerten. Jeg spør ikke før i morgen tidlig, når de andre er gått, sa lillebror. All right, sa knerten. Men hvis du får henne med, så blir det altså jeg og deg og mor, da. Og vi tre kunne greie det, vet du. Ja, sa lillebror. Da han kom inn til de andre, sa han ikke noe. Men rett som det var, kikket han bort på mor. Og mor kikket på ham igjen og smilte til ham, så lillebror fikk godt mot. Han la seg om kvelden og drømte at han satt på den hvite hesten inne i skogen, og hele tiden kom det noen og ville dra ham ned, men hesten galopperte av gårde, så lillebror ble sittende på. Det var en fin drøm og fryktelig spennende.